Da er klokka blitt 12, og vi prøver å sette i gang her nå. Vi skal først bare dele en presentasjon før vi begynner å prate noe mer. Der er vi. Velkommen til webinar om kommunens rolle ved skadefelling av rovvilt. Dette er et av flere webinar som Klima- og miljøavdelingen hos Statsforvalteren i Nordland gjennomfører, hvor vi ønsker å nå ut til saksbehandlere som arbeider med miljøsaker på ulike felt i kommunen, sånn at dere skal være best mulig oppdatert på regelverk og handlingsrom, blant annet. Jeg heter Øyvind Skogstad, jobber på Klima- og miljøavdelingen hos Statsforvalteren, jobber i all hovedsak med rovviltforvaltning. Skal dra dere gjennom denne seansen her. Dette temaet det er kommunens rolle ved skadefelling av rovvilt. Det er en oppfølging av et digitalt kurs som vi arrangerte sammen med Norges Jeger- og Fiskerforbund i april i fjor. Målet er at dere i kommunene skal få god bakgrunn for å gjøre lokale vurderinger om behovet for etablering og drifting av kommunale fellingslag. Gode tips om hvordan man kan gjøre det for å gå fram. En del kommuner har allerede sånne lag, en del har samarbeid med andre, og en del har også en mer sånn sak-for-sak-tilnærming for å finne løsninger når det plutselig oppstår. Vi har satt av tid fram til klokka 12, og tar gjerne spørsmål og kommentarer underveis. Da skriver dere bare i møteschatten som dere har på høyre siden, tror jeg dere fleste finner dere den sånn chat-funksjonen. Skriv dere bare der at enten at dere ønsker å ta ordet, så får dere det. Eller dere skriver inn et spørsmål, en kommentar, så skal vi ta det litt løpende. Og så blir det gjort opptak av det her webinaret. Dere er obs på det. Det blir... Når vi er ferdige med denne, blir det laget en lenke til en YouTube-film som blir lagt ut på nettsiden til statsforvalteren. Her er det forsiden til klima- og miljøavdelingen, og nedi her så kommer opptak av de her ulike webinarene opp. Foreløpig så ligger det som handler mer om dispensasjon etter plan- og bygningsloven. Her kommer det opptak etter dette webinaret også etter hvert. Så som sagt, skriv inn spørsmål og kommentarer i chatten, eller at dere ønsker å få ordet, så får dere det. Vi vil veldig gjerne ha noen tanker og betraktninger fra dere på det her også. Vi er ikke flere i møte enn at vi absolutt vil ha litt bidrag. Som jeg sa, så er dette en oppfølging av et kurs som vi hadde i fjor vår, sammen med Norges Jeger og Fisk. 19 personer deltok fra 10 ulike kommuner. Og det var både kommunalt ansatte og skadefellingsledere. Målet med kurset var at kommunene skulle få bedre kunnskap om administrativ planlegging og kompetanseheving knyttet til skadefelling og rovvilt, og være i stand til å utarbeide beredskapsplaner på det temaet der. Presentasjonene fra det kurset der, og to veiledere som er laget for dette temaet her, det finner dere på vår nettside. Her er utklipp ifra, som ser dere fra nettsida vår under tema miljø og klima og rovvilt. Så finner dere det med alle presentasjonene liggende der, og også de to veilederne. Alt det her er veldig relevant fortsatt. Det er et år gammelt, men det er absolutt like oppdatert fortsatt, mener jeg. Og også de to veilederne der utfyller hverandre ganske godt. Den ene er laget av Jeger og Fisk nasjonalt, og tar veldig mye for seg kommunens rolle som administrativ enhet oppi det her også. Og Miljødirektoratet sin veileder går mye på praktisk tilnærming til fellingsoppdrag. Jeg glemte i starten her å si at jeg starter med et innlegg først, litt sånn generelt overordnet, og så har vi fått Torgeir Eggen i Grane kommune til å dra gjennom litt mer sånn det på kommunalt nivå, hvordan de har gjort det, og en del betraktning om muligheter for det. Hvordan man kan gjøre det hvis man skal etablere eller drifte kommunale skadefellingslag.
Så hva brukes kommunale skadefellingslag til? Skadefelling er jo et viktig virkemiddel i rovviltforvaltninga knytta til akutte pågående skadesituasjoner hvor man raskest mulig ønsker å fjerne eller å felle et skadegjørende individ. Vi og Statsforvalteren har myndighet til å iverksette skadefelling, men på litt ulike det er litt variasjon gjennom året på det. Når vi har den myndigheten, så kan vi enten ha eget tiltak eller etter søknad fatte vedtak om skadefelling for å forhindre framtidig skade innenfor de rammene som vi da blir gitt og har til enhver tid. Vi får våre rammer gjennom lovverket, det ene, men også gjennom vedtak fattet av den regionale rovviltnemnda eller Miljødirektoratet på hvor mange ulike arter vi har, ulike individer av ulike arter vi har anledning å gi skadefelling på. Så er det styrt litt gjennom året, hvor vi i perioden 1. juni til og med 15. februar, det er fast praksis, da har vi myndighet til å iverksette skadefelling på gaupe, jerv og ulv. Og bjørn har vi vanligvis myndighet fra 1. juni til 15. oktober. Og i tillegg så har vi normalt sett myndighet for å kunne gi skadefelling på gaupe fra 16. februar til 31. mai i områder med tamreindrift. Og det vil jo da også si her i Nordland. Så på gaupe har vi da med andre ord hele året. I tillegg så får vi ofte statsforvalterne myndigheten delegert fra Miljødirektoratet på ulv i mai måned, så i forkant av beiteslipp. Utover det så har vi også Miljødirektoratet myndighet der hvor vi ikke har det, og eventuelt til tilfeller hvor vi ikke har myndighet. Så de har det hele året. De kommunale fellingslagene er i all hovedsak brukt der hvor statsforvalteren iverksetter skadefelling. Så er de kommunale fellingslagene de som da er ute i felten og gjør jobben. Men det kan også være aktuelt å bistå Statens naturoppsyn når de er ute på oppdrag fra Miljødirektoratet på ekstraordinære uttak. Så det er ganske ofte at de bruker lokale ressurser i tillegg knyttet til seg folk fra kommunale fellingslag. Og behovet for kommunale fellingslag, hvor bør de etableres? Kommunene er ikke pålagt å opprette fellingslag. Så det er ikke en direkte lovpålagt oppgave. Men i den nasjonale rovviltpolitikken så ligger det veldig klare anbefalinger om at kommuner i risikoområder bør ha kommunale fellingslag. Og det er også en føring om at når man har det, så skal man ha mulighet til å søke på tilskudd for kompetanseheving osv. Det er ikke noe fasit på hvor hen det bør etableres fellingslag. Og vår anbefaling er at alle dere kommunene i Nordland gjør lokale vurderinger på det behovet. Bør man ha et sånt fellingslag i kommunen eller ikke? Og gjerne da også ha dialog med både husdyrnæringen og tamreinnæringen i den prosessen der. Og vi vil gjerne også at dere tar kontakt med oss når dere er i den prosessen for å diskutere litt hvorvidt man bør sette i gang den jobben. Her er et kart som viser påviste rovviltskader, altså kadaverobduksjoner i Nordland fra 1. januar 2019. Både sau og tamrein er felt, og så er det litt ulike fargekoder på ulike rovviltarter. Det gir jo et bilde på hvor det skjer rovvilttap. Og det varierer, det er spredt over hele fylket, og det er noen klynger som er mer markert ut enn andre. I det. Alle artene er til stede på kartet her, men naturlig nok mest gaupe, jerv og kongeørn. Hvis vi ser på hvor det er gitt skadefellingstillatelser av oss hos fylkesmannen eller statsforvalteren de siste tre årene, så viser det kartet her det. Der kan det da også ligge flere vedtak oppå en annen, det har jeg ikke skilt på. Hvor vi ser at det blir gitt fellingstillatelse på gaupe spredt over hele fastlands-Nordland. Og det blir også gitt på jerv spredt over store deler av fylket. Skadefellingsforsøk på bjørn har vi kun hatt på Helgeland de siste årene. Men alt i alt så er det ganske mange kommuner som er berørt av skadefellingsforsøk de siste årene her. En del er gjort av kommunale fellingslag. En del er gjort av beitenæringen selv, en del er gjort av fellingslag som bare sånn ad hoc er knyttet til en kommune for å få definert det som et kommunalt skadefellingslag.
I den diskusjonen på hvor man bør ha skadefellingslag og behovet for det, så tenker jeg det er også viktig å se på muligheten for samarbeid med nabokommuner. Det er ikke gitt at man trenger et fellingslag alene og selv i sin kommune. Det kan være vel så fornuftig å samarbeide med nabokommunen for å knytte til seg kompetanse der og ha et felles opplegg eller et samarbeidsavtale. Det er en del av dere i kommunene som har. Det er også fornuftig å samarbeide om hundeekvipasjer, som er et viktig virkemiddel i skadefellingsforsøkene. Så snakk med kommunene og snakk med oss om de tingene her. Organisering av skadefellingslag bør ideelt sett inngå som en del av kommunens beredskapsplan for akutte skadesituasjoner. Jeger- og fiskeveilederen tar en del for seg om det, og jeg anbefaler at dere kikker litt på den, hva som ligger i det, litt nærmere. Og så er det viktig at kommunens rolle og ansvar avklares på forhånd, ikke når man plutselig står midt oppe i en skadesituasjon. Mange kommuner gjør mye, både langsiktig planlegging, men også ønsker mange kommuner å bidra hvis en beitebruker står i en situasjon med akutte tap og vil ha skadefelling og får positivt vedtak fra oss. Men da er det viktig at kommunen har tatt den diskusjonen og avklart den biten på forhånd. For man går inn i et arbeidsgiver- og arbeidstakeransvar med alle de tingene det fører med seg, og det går nok av tid med til administrering. Så det er derfor vi tenker det er viktig å ha noen runder med dere med litt veiledning og forslag og anbefalinger nå, så dere kan ta den runden der i forkant, før det plutselig man står der. Og da avslutter jeg min del, hvis det ikke er noen spørsmål til den, og så kan Torgeir Eggen få overta her og ta videre utover. Så bryter dere bare inn her, som sagt, altså, hvis dere har noen spørsmål og kommentarer. Ja, ser dere noe nå? Det ser bra ut. Så bra. Ja, jeg heter da Torgeir Eggen, arbeider som jordbrukssjef i Grane kommune. Og jeg ble bedt om å snakke litt om det her med administrering av kommunal skadefellingslag. Først litt om utgangspunktet. Som han Øyvind nevnt, så er ikke dette en lovpålagt oppgave. Men det blir anbefalt å ha den hvis det er fare for omfattende tap av sau eller rein. Går også klart fram av rovviltforliket fra 2011, der det legges til grunn at kommunen etablerer godt skolerte lokale fellingslag der dette er aktuelt. Og hvis man velger å gjøre det, så fører det jo til noen forpliktelser. Administrativt. Man må registrere timer som er brukt under denne fellingstillatelsen. Man må passe på sammen med fellingsleder at kostnadene blir holdt innenfor den ramma som er til rådighet, som går fram av fellingstillatelsen. Man må sørge for utbetaling av lønn, ordne med forsikring osv. I tillegg så tenker jeg at kommunene har en viktig rolle innenfor rovviltproblematikken i forhold til å være en samtalepart med beitenæringen på den ene siden og rovviltforvaltningen på den andre. Erfaringen fra Grane i hvert fall er at det er lettere å få til dialog, lettere å få iverksatt aktuelle tiltak hvis man på kommunalt nivå engasjerer seg og prøver å bistå. For det er en krevende situasjon i inngang med en frustrert beitenæring som opplever kanskje store tap. Så da er det lurt å engasjere seg litt i det. Litt historikk ifra Grane. Her er det Bjørn som har vært på ferie, et individ som heter NO33, og sånn ser det da ofte ut. Tar jur og brøstfettet og
lett rest ligge igjen, og så kommer jeg tilbake om en del dager og skal spise mer. Grane er jo en kommune med historisk store tap av både sau og rein til rovdyr. Og spesielt til jerv og bjørn. Det er jo jerven over tid som står for de største tapene. Og det går jo på lam i hovedsak. Og så er det da også sånn at bjørn enkelte år tar veldig mye dyr den også, og da er det jo voksen sau det går utover. Vi er jo nå inne i en spennende tid i forhold til at forvaltningsplanen for rovdyr i Nordland er jo tatt inn og ligger hos departementet. Vi vet ikke resultatet, men hvis forvaltningsområdet for bjørn blir flyttet ned til indre Sør-Helgeland, så vil jo det få store konsekvenser for beitebruken i spesielt Grane og Hattfjelldal. Vi er jo to kommuner som har hatt fast tilhold av bjørn siden rundt 1980. Men det er klart, skal vi ha hva forvaltningsområdet for bjørn i Nordland, så vil det vel bli snakk om kanskje både 4- og 5-dobling av antall individ i forhold til det vi har hatt til nå. Vil også påpeke at vi har hatt, og vi har fremdeles, et godt samarbeid med både SNO og statsforvalteren. Jeg har jo arbeidet med denne problematikken nå i Grane i over 20 år, og vi ser at når vi snakker i lag og diskuterer løsninger og mulige tiltak, så er det mulig å få til mange gode tiltak som gjør det lettere også for beitebrukerne. Jeg skal fortsette med å si litt om hundeprosjektet i Grane. Det er et samarbeidsprosjekt mellom Grane kommune og Blåfjell hundesenter i Vefsn, med støtte fra statsforvalteren. Bildene til høyre viser øverst en av spårhundene til laget, som spårer bjørn i Hemnes. Og nederst er det trening av en av løshundene på permobjørn oppe på hundesenteret. Formålet med prosjektet det er å utvikle spesialtrente, både sporhunder og løshunder, for bruk under fellingsforsøk på bjørn. For det både vi har sett historisk og andre kommuner er at man kan ha gode utgangspunkt. Det kan være en synsobservasjon, et helt ferskt kadaver eller et bilde på viltkamera. Og av og til er det sånn at hvis man setter på en kombinasjonshund på det utgangspunktet der, og da tenker jeg en hund som blir brukt til litt av hvert gjennom året, så er det ikke bestandig at den hunden har forutsetninger for å gjøre en god jobb i forhold til den oppgaven den blir sett på. Det er jo som en Ronny Darleng oppe på hundesenteret sier at i utgangspunktet så er det helt unaturlig for en hund å oppsøke en bjørn ute i terrenget. Og det må man på en måte legge til grunn når man skal trene opp de her. Man preger de på bjørnelukt fra første dag i valpekassen. Og gå arbeid systematisk sånn at de forbinder denne lukten med noe positivt. Prosjektet startet i 2011, og det pågår fortsatt. Nå består arbeid i hovedsak av vedlikeholdstrening av både hunder og hundeførere. Og så kan de da komme inn til kvalitetssikring på hundesenteret sånn med jevne mellomrom. Og så tenkte jeg å fortsette med å snakke litt om hvordan skal man nå gå fram i forhold til etablering av et kommunalt fellingslag. Hvordan rekkefølge skal man gjøre det her i, og hvordan utlysning skal man velge hvis man går for en åpen utlysning? Noen velger å lyse ut åpent og invitere alle
til å søke om å få bli med på et sånt kommunalt fellingslag. Andre tar utgangspunkt i de som sitter i viltnemnda. Noen tar utgangspunkt i etablerte lag. Det kan være et elgjaktlag eller et lag som jakter rev eller gaupe. Og jeg tenker at alle de her mulige framgangsmåtene har både fordeler og ulemper. Jeg skal være forsiktig med å være for absolutt, men min klare anbefaling er at man begynner prosessen med å plukke ut en fellingsleder, og så plukker fellingsleder ut resten av laget. Hvis dere spør for eksempel Lierne eller Stor-Elvdal kommune, begge har jo også lang historikk i forhold til bjørn, så vil dere få akkurat samme svaret. Det er den framgangsmåten som anbefales. Og det er flere grunner til det. Hvis dere velger en åpen utlysning, så vil dere få mange søknader ifra erfarne, gode jegere. Det er det veldig mye av i Nordland. Jeg vil tro i alle kommuner har mye dyktige jegere. Og når de der fremmer en søknad, så vil de ha en klar forventning om å få lov å være med. Og når noen av de ikke får det da, så genererer det erfaringsmessig en del støy og bråk. Og det kan man godt forstå. En annen grunn til at vi anbefaler den framgangsmåten som vi gjør, det er at vi ser på fellingsleder som en veldig sentral person. Jeg anbefaler å bruke tid på det arbeidet der, for at den rollen er helt sentral. Og så kan man spørre hvilke egenskaper er det så vi ser etter når vi skal plukke ut en fellingsleder. Og jeg prøvde å plukke ut noen. Det første punktet det er at vedkommende må kunne være tydelig ved behov. Og det er viktig. Og videre så må vedkommende ha respekt hos de andre medlemmene av laget. Må også ha evne til å ta beslutninger, ofte på kort varsel. Og videre det her med god jaktforståelse og være oppdatert på bruk av GPS, det sier seg selv i dag. Og sist men ikke minst, vedkommende må være en lagbygger. Dette er lagarbeid. Hvis man mislykkes, så er det laget som mislykkes. Og hvis man lykkes, så er det også laget som lykkes. Det er ikke skytter. Det er ikke leder. Det er laget. En annen grunn til at vi anbefaler en framgangsmåten her, det er at det overordnede målet, det er å etablere et lag som fungerer godt. Og da kommer det jo også inn det her med, kall det personkjemi. Man må trives i hverandres selskap. Man må fungere godt som lag. Man må ha et regime i forhold til for eksempel sosiale medier som alle retter seg etter. Så det er... Det er viktig at man samler et gjeng som fungerer godt i lag. Og så er det det her med antall medlemmer. Hvor mange bør det nå være på det her laget? Jeg tenkte jo i inngang da at 20 personer, det måtte jo være mer enn nok. Men det vi ser, det er at det er litt knapt på grunn av ferieavvikling spesielt. Det her skjer jo ofte i juli, august, når folk avvikler ferie. Og vi har økt de siste årene fra 20 til 25 medlemmer.
En annen grunn til det er at hvis det her drar ut i tid, så må vi ha en rullering av mannskapet. Folk skal klare oss å kombinere det her med annen jobb, familieliv, ferievikling og så videre. Så det begrenser hvor mange netter på rad enkeltmedlemmer kan være med. Jeg tenkte også å si litt om hvordan vi rekrutterer nye medlemmer etter at man har etablert et lag. Vi bruker mye tid på det. Og det vi gjør etter at det fremmer et forslag om et nytt medlem, så skjer det først en diskusjon blant de tre lederne vi har og kommunen. Vi har en leder og så har vi to NK. Og hvis de tre lederne mener at det her skal vi vurdere å gå for, så retter vi en forespørsel til resten av laget. Allihop. Og da gjør vi det sånn at hvis ett enkeltmedlem ikke ønsker det nye medlemmet velkommen, så går vi ikke videre med saken. For at hvis du får inn en person som på en måte ikke passer i lag med resten, kanskje den tar veldig mye plass, kanskje det er en betent historikk, det kan være hva som helst, og vi spør ikke engang hvorfor. Men vi er veldig nøye med at vi har det vi har, og da skal man tenke seg godt om før man utvider det med jegere utenifra. Så det er et råd jeg vil gi. Det er, bruk litt tid på det der. Ikke ha døra på vidt gap og med den holdningen om at alle som ønsker får lov å være med. Da ender man til slutt opp på med et veldig stort lag. Uoversiktlig. Sannsynligvis så kjenner ikke medlemmene hverandre godt nok. Og jeg tenker at det kan også gjøre at enkeltmedlemmer strekker seg mindre for å stille opp når det ikke passer så veldig bra. Han har vi nevnt også det her med samarbeid mellom kommunegrensene. Vi tenker at det er veldig naturlig når det gjelder dette temaet her. For Grane fellingslag sin del så har vi et samarbeid med spesielt Hattfjelldal og Rana. Det er to andre kommuner som også har ganske lang skadehistorikk i forhold til bjørn. Det er Hattfjelldal som er nærmest, og i flere år så har vi fått bistand fra enkeltjegere i Hattfjelldalen når vi har hatt behov for flere postere i forbindelse med fellingsforsøk i Grane. Og så er det også sånn som han Øyvind nevnte at man kan samarbeide om en ordning som sådan. Grane fellingslag har ansvar for å utføre fellingsforsøk på bjørn i Hemnes og Brønnøy. Der har det vært skader av og til, men de har vurdert det som mest hensiktsmessig å inngå en avtale med et eksternt lag. Og det, forhåpentligvis er jo det positivt for alle parter. De kan også gjøre at vår hundekvipasje og mannskap får flere oppdrag og mer praksis enn om man bare skal ha ansvar for en kommune. I tillegg så er det jo sånn at det er ganske ressurskrevende å både trene opp både mannskap og hundekupasjer i løpet av et år. Så jeg synes det er fornuftig å ha et godt samarbeid over kommunegrensene. Så tenkte jeg å fortsette litt i forhold til hvilken avtale som bør inngås. I bjørnesporene dere ser til høyre her, det er i fjor vår, og da ser dere Feplingvatnet i bakgrunnen. Fjor vår så har vi for øvrig tre individ imellom Fiplingdalen og Susendalen omtrent samtidig. Så det er litt bjørn i området. Når det gjelder her... Da ser jeg du har fått inn et spørsmål fra Anne Maren. Hun spør om medlemmene bør bo i samme kommune og område. Ja, i nærheten til oppdraget? Det er et godt spørsmål. Og du kan si at vår holdning til det er nei, det er ikke et krav.
vi legger større vekt på andre ting. Det er klart at vi, det er viktig å ha en del jegere med kort responstid. Det er det. Men det er enda viktigere at, de kan samarbeide godt med resten av laget, og ikke minst om de har gode hunder og ikke. Når det blir innvilget en fellingstillatelse, så er vår klare holdning at da bruker man den beste hundeekipasjen. Da trener vi aldri. Og det betyr at hvis vi for eksempel har tilgang til en løshundsekipasje ifra Trysil, og har muligheten for å hente opp den, så gjør vi det. Det ble gjort siste gang vi har fellingsforsøk i Grane. Så vi har et veldig avslapp på forhold til hvor folk bor her, og hvilke ressurser som blir brukt i forbindelse med fellingsforsøk. Vi har ett mål, og det er å optimalisere sjansen for å lykkes. Så litt tilbake til det der med type avtale. Vår anbefaling er jo at det inngås en oppdragsavtale i stedet for en arbeidsavtale. Hvis man velger å gjøre det, så fører det til at vedkommende medlem ikke har rett til feriepenger og ikke har rett til overtidsgodtgjørelse. Og det er praktisk i forbindelse med sånne fellingsforsøk. Mye enklere å holde oversikt over ressursbruken. Vedkommende er ikke omfattet av kommunens forsikringsordninger, og heller ikke stillingsvern, har ikke krav på fast ansettelse etter 3 år. Vi har likevel inngått en egen ulykkesforsikring for medlemmene på våres fellingslag. Og den gjelder også ved kurs og trening andre plasser i Norge og i utlandet. Denne forsikringen er ikke veldig dyr, så det anbefales. Og så har vi også lagt oss på en praksis som innebærer at de oppdragsavtalene blir automatisk forlenget med 1 år av gangen, hvis den ikke sies opp ut av en av partene. Jeg mener at det er praktisk, for at hvis man ikke har fått ordnet med det her før beiteslipp, så kan ting gå fort. Plutselig så har man en akutt skadesituasjon tidlig, og da har man ikke tid til å begynne å ordne med forlengelse av de oppdragsavtalene. Det er i hvert fall litt bortkastet å bruke tid på det da. Det bør gjøres på forhånd. Så jeg tenker at det er like greit at de blir forlenget automatisk. Og så har vi da 3 måneders oppsigelsestid. Og hver alvorlig mislighold, så kan de sies opp øyeblikkelig. Det kan jo være hvis det skjer en konkret episode, et alvorlig avvik, eller hvis det skjer andre ting, hvis et av medlemmene blir fratatt våpenkortet, og så videre. Så det er nå den praksisen vi har lagt oss på. Videre rettigheter og krav til oppdragstaker. Vedkommende får jo godtgjøring etter rovviltforskriften. Og det er jo da innleverte timeliste og rapport fra fellingsleder som legges til grunn for utbetaling. Og i de oppdragsavtalene så har vi jo tatt med en del info. Vedkommende må jo oppfylle alle krav som stilles til jegere ved skadefelling av bjørn. Må være registrert som lisensjeger. Og så har vi også tatt med at dette fellingsforsøket må jo foregå etter gjeldende lover og regler, og etter vilkår gitt i den aktuelle fellingstillatelsen. Og så tenkte jeg å fortsette litt med å si ting som bør prioriteres både før fellingsforsøk, underveis og i etterkant. Og første punkt, det er det her med regelmessige møter
skytetreninger. Det er viktig å legge til rette for at laget samles hver jevne mellomrom. En ting er treninger som sådan og faglig påfyll i forhold til møter, men det bidrar også til at de opprettholder et godt samarbeid. Og har man fått nye medlemmer, så er det jo særdeles viktig at de blir kjent med resten av laget. Så man er godt kjent med hverandre når man skal til å utføre et fellingsforsøk. Og man får avklare en rekke sånn praktiske forhold, for eksempel det her med radiokommunikasjon. Hvordan gjør man det? Hvordan kanal brukes? Og så videre. En annen ting som vi er opptatt av å bruke mye tid på, det er det her med at vi har viltkamera med MMS-funksjon klar til bruk. Og på laget vårt så er det en leder og to NK, og det er den ene NK-en som har ansvaret for viltkameraen. At alle fungerer, at alle har nye batteri, og at det følger med i enkel brukerveiledning, sånn at hvem som helst kan komme innom han, ta med seg kofferten og få til å montere det her enkelt og greit. For at det går fort når det først smeller. Plutselig så er det innvilget en fellingstillatelse. Og så blir spørsmålet, hvem gjør hva? Lurt å ha en beredskapsplan. På forrige kurs så fikk vi høre et interessant foredrag fra Storavdalen, som har lang historikk både i forhold til bjørn og i forhold til ulv. Og det er kanskje den kommunen som har lykkes aller best her i landet i sitt arbeid med kommunale fellingslag. De har en høy suksessrate. Man må ha tenkt igjennom på forhånd hva som skjer hvis man plutselig får innvilget en fellingstillatelse. Og sist men ikke minst, sørg for kontinuerlig trening og oppfølging av hundekvipasjer. Bildet til høyre viser jo en av kvipasjene våre under et treningsopphold i Canada. Så skal jeg gå litt over til hva som bør skje under fellingsforsøk. Noe av det første vi gjør, det er å lage en vaktordning i forhold til hundekvipasjene, og en oversikt over hvem som kan stille på kort varsel. Dette er jo noe som fellingsleder gjør i praksis. Og mye av grunnen til det er at det som prioriteres aller høyest i en tidlig fase, det er å få ut viltkamera. Og da er det blitt ganske vanlig at man får et bilde på natterstid. Det kan være at med et kadaver, eller at med en sauestid. Og da må det være helt avklart hvem som fer ut. Da kan man ikke begynne å finne ut av hvem som kan stille opp og hvem som ikke kan. Man må ha en vaktordning, og ting må være avklart. Og fellingsleder ber om tilbakemeldinger fra hvert medlem, hvem som kan stille opp når, i forhold til hele fellingsperioden, som kan være typisk 7 eller 10 dager. Og det er jo alltid sånn at noen kan ikke stille opp i det hele tatt, av ulike grunner. De kan være bortreist på arbeid, på ferie, hva som helst. Vi gjør det også sånn at vi sender ut fortløpende informasjon til alle medlemmene i hele fellingsperioden, helt uavhengig om de er med eller ikke. Da får de som ikke har muligheten til å delta, og på en måte ta del i det som skjer, og være informert på situasjonen. Et annet punkt, det er det her med ansvar for dialog med media. Dette er et tema som media er veldig opptatt av, og det er for at det interesserer allmennheten. Vi anbefaler veldig at det avklares på forhånd hvem som har ansvaret for media.
I Grane så har fellingslaget bedt med om å ta den rollen der. I andre lag så kan det være leder, nestleder eller et enkeltmedlem som får den oppgaven der. Men noen må håndtere det, for media har krav på en viss informasjon. Vi deler ikke detaljer fra fellingsforsøket som sådan, men de har krav på litt info om hva som skjer. Og noen må på en måte sette tid til å snakke med dem. En annen ting som bør avklares litt på forhånd, det er hvem skal holde beitenæringen oppdatert underveis under fellingsforsøket. Hos oss så er det den ene NK-en som har den oppgaven. Og det er også en viktig oppgave, for det må skje samhandling her mellom fellingsforsøket som sådan og beitenæringens behov for tilsyn i området og lete etter ferske kadaver, som også er viktig for fellingslaget. Vi har også en egen NK som har ansvaret for logging og lagring av GPS-spor. Det der er verdifull info. Det går blant annet på det at hvis vi støkker løs en bjørn i et område, så ser man det at hvis du sammenligner de her GPS-sporene over tid, så oppsøker de her bjørnene ofte det samme området. Og det er interessant info i forhold til fremtidig postering. Men igjen, man må avklare på forhånd hvem som har ansvaret for det her. Det her må logges, det må lagres, og man må kunne finne frem til det på et senere tidspunkt. Og typisk man kan gå gjennom det under en fagkveld uten at det er noe fellingsforsøk på gang. Vi tenker også at det er viktig at ikke for mange oppgaver ligger hos fellingsleder. Det er unødvendig, og fellingsleder har nok med å holde fokus på hovedoppgaven og legge til rette for en vellykket uttak av bjørn. Man må delegere, men man må gjøre det i god tid, så ting er avklart på forhånd. En annen ting som jeg vil understreke, det er at vi jakter kun ved gode utgangspunkt. Og det er viktig å få fram. For det første så er det et vilkår i den aktuelle fellingstillatelsen. Man kan ikke jakte i blinde uten et utgangspunkt. Rammen er ikke stor nok til at det lett seg gjør. Et annet forhold er at du sliter ut mannskapet. Og det er også noe vi bruker tid på å kommunisere ut til beitenæringen. Enkelte i beitenæringen legger til grunn at etter at det er innvilget fellingstillatelse, så skal fellingslaget være ute 24-7 dag og natt. Det skjer ikke, i hvert fall ikke i Grane. Og det er ikke behov for det. Man må få ut kamera, og så må man jakte når det er rimelig mulighet for å lykkes. Så det er viktig å få fram, og at alle er klar over det. Et annet forhold er at en av de tingene som fellingsleder må passe på, det å ikke kjøre ut for mange personer i starten av et fellingsforsøk. For erfaringsmessig er det sånn at alle vil være med det første døgnet, og kanskje de to første døgnene. Og hvis man da ikke lykkes, så er det flere og flere som feller ifra. Da er det viktig at fellingsleder er såpass tøff at han begrenser antall jegere i starten, sånn at han har utvilte personer å spe på meg underveis i fellingsforsøket, for at ofte så drar det her ut i tid. Og som nevnt, det aller første som prioriteres, det er å få ut kamera.
Tidligere så monterte vi i hovedsak kamera kun med ferske kadaver. Men det vi har sett, det er at bjørn kommer veldig ofte tilbake til de gamle kadaverne. Kadaver som er lie i ca. en uke. Det er tydelig at det skjer noe med kjøttet. Det er nok en mørningsprosess som han venter litt på. Så vi ser at det er langt større sjanse for at bjørn kommer tilbake på et ett ukers gammelt kadaver, enn på et kadaver han drap natta før. Det vi også ser det er at bjørn i stor grad følger etter sauen. Han går på de samme saustiene. Så vi fester også opp kamera langs de stiene som sauen bruker, og har flere ganger fått bilder av bjørn på det viset. Og et bilde fra viltkamera, det er den aller beste, det beste utgangspunktet. Det er også bedre enn et ferskt kadaver. Og det er bedre og sikrere enn et mulig synsobservasjon. For det er på en måte absolutt info. Så vi bruker tid og ressurser på å ha et stort antall kamera liggende klart, og få ut kameraene fort med en gang det er innvilget fellingstillatelse. Og jeg snakket litt om det her med samhandling med beitenæringen. Gjenta litt på det. Beitenæringen og det organiserte tilsynet må bidra for å skaffe god utgangspunkt, spesielt i forhold til å lete etter ferske kadaver. Og etter fellingsforsøket, så er det desidert viktigste etter mitt syn, det er å evaluere. Sette av tid til å evaluere ganske kort tid etter man har avsluttet. Man kan ikke bare trekke på skuldrene og tenke at ja, vi lykkes ikke denne gangen, vi får sats på det går bedre neste gang. Treffes, bruk tid, hva har fungert godt, og hva bør endres ved neste fellingsforsøk. Det var det jeg tenkte å si. Er det noen flere spørsmål? Det var et spørsmål fra han Leif Ove. Om du tror du kunne si noe om ressursbruk, kostnader til kurs, opplæring, hund, etc. Ja, det kan jeg gjøre. Når det gjelder her med kompetansehevende tiltak i løpet av året, så kan man jo søke om med tilskudd på anslagsvis 15-20 000 ifra statsforvalteren. Og der kan det jo være forskjellige typer ting man ønsker å gjøre. Skytetreninger, faglig påfyll av kanskje enkeltjegere som har lykkes bra andre plasser, og så videre. Og så er det jo også sånn at vi har jo holdt på fremdeles med det hundeprosjektet. Og det er jo et eget prosjekt som vi har søkt om og fått midler til hvert enkelt år. Det har variert ganske mye hvor mye midler vi har søkt om det enkelte året, avhengig av hva som er planlagt gjort. Vi søker om forholdsvis lite midler nå, og nå går det på, som sagt, vedlikeholdstrening, men når hundesenteret var sterkere inn i bildet, så kostet det jo mer å drifte det prosjektet der. Ellers, i forhold til ressursbruk, så bruker jo kommunen også en del timer i løpet av et år på det her. Men vi har nå det godt forankret, både administrativt og politisk, og vi har såpass lang skadehistorikk at det er nok greit å gjøre det. Det er også en bistand til næringen. Så da. Er det noen flere spørsmål, kommentarer til det her? Nå er det mulig også å bare skru på mikrofonen og bryte inn med spørsmål også. Det er helt kurant det. På tampen. Ser ikke sånn ut. Vi har jo en del
en del etablerte lag som har holdt på i mange år, og som også får tilskudd over FKT-midlene til sånn årlig kursing og eventuelt mer liksom større samling, samarbeidsting. Og det prioriteres ganske høyt i den FKT-prioriteringen i det. Og så har vi en del kommuner som vi ser har en mer sånn adhoc-tilnærming til det, hvor man, dersom man blir spurt om det, hiver seg rundt og bidrar og tar jobben da. Ulempen er at det er mindre forankret, og det er kanskje ikke helt optimalt i forhold til hvilke avtaler man har klart å få på plass og den biten der. Vi anbefaler at dere tar noen runder internt i kommunene på det. Hva bør man gjøre? Leif Ove har handa oppe her. Kommentar. Ja, spørsmål til han Torgeir. Hvis Leirfjord kommune skal i gang nå med å få etablert et kommunalt fellingslag, er det mulig å leie inn han Torgeir til å holde akkurat samme foredraget på en sånn oppstartskveld? Ja da, det er det sikkert. Vi har jo holdt på med det her lenge, så jeg kan godt stille opp på det også. Det kan jeg. Ja, jeg ser for meg når koronaen slipper litt taket utover sommeren og eller høsten, at nå skal vi først ha dette politisk behandling om vi i det hele tatt skal etablere, og om det er rom for å bruke ressurser på det, men på en sånn type infomøte, oppstartsmøte, som en sånn første kontakt mellom interessentene, beitenæringen og i og for seg politisk nivå. Så det ville vært veldig nyttig for meg om du kunne holdt akkurat samme foredrag en gang til. Ja da, nei, jeg er positiv til det, så det er bare å ta kontakt hvis det blir aktuelt. Kjempebra. Flere kommentarer, innspill her. Kanskje her kom et spørsmål fra Thomas Grøtvold. Hvor mye budsjetterer Grane kommune med av egne midler til administrering og oppfølging av fellingslaget? Ingenting faktisk. Vi bruker ikke noen kommunale midler på det her. Det har heller ikke vært noen forespørsel rundt det. Vi har jo fått en del tilskuddsmidler fra statsforvalteren når det gjelder det her med kompetansehevende tiltak og ikke minst hundeprosjektet. Jeg har jo vært inne på tanken og at vi skulle ha budsjettert med en årlig godtgjøring til de tre lederne. Synes kanskje det har vært naturlig. De har en ekstra beredskap gjennom året. Vi har ikke kommet så langt enda, men jeg ser nok for meg at vi kommer til å gjøre det. Men svaret per i dag er i hvert fall at vi ikke budsjetterer med noe i forhold til det her foreløpig. Da er det timene som du bruker til jobben som selvfølgelig går med til det, men utover det så blir det som jeg har kostnader dekt over FKT-budsjettet, det som går ut til laget da. Ja, det er det. Leif Ove er oppe med ny hånd der, vær så god. Ja, det må jo bety at denne jobben er i ganske stor grad i hvert fall en dugnadsinnsats fra interesserte folk som ønsker å holde på med det her. Er det en korrekt betraktning? Ikke helt, for at nå får de jo godtgjøring fra staten når de er ute på aktivt fellingsforsøk. Det gjorde man jo ikke før i tida. Før så var det jo kun basert på dugnad, men nå får de jo godtgjøring per time. Den maksimale dagsatsen er vel fremdeles 1600 kroner. Så hvis de er ute og jakter i nøyaktig 7,5 timer, så gir det en timepris på det er vel 213 cirka, mener jeg. Og hvis de jakter i nær sagt 23 timer, så får de fremdeles kun 1600 per døgn.
Så det gjør det litt lett å planlegge ressursbruken. Så etter mitt syn så har man jo tatt et langt steg i rett retning når man fikk den der ordningen på plass. Så det er enklere for folk å bruke tid på å være med på det her. Jo, enig i det, men det er også noe sånn hundetrening, hundehold, utstyr, klær, våpen, som privatpersonen selv stiller med. Ja, for å ta det siste først, klær og våpen det, og kommunikasjonsutstyr, type jaktradio, det forutsettes at hvert enkelt medlem stiller med meg selv. Når det gjelder det her med hundetrening, så tar jo vi å bruke noen kroner ifra hundeprosjektet på egentrening. Og da får hundeførerne noen kroner i løpet av et år for å drive den nødvendige vedlikeholdstreningen. For det er mye arbeid, og det er mange timer i løpet av et år som de må sette. Men det er klart at de er jo interessert i det her. Og så er det jo også inspirerende når du blir kalt ut til oppdrag andre plasser. Vi er jo brukt i forbindelse med ettersøk av bjørn, påkjørt på veien, og i forbindelse med oppdrag nede i Trøndelag. Så det er jo noe som hundeførerne synes er stas å bli spurt om å bistå og andre plasser. Og det er klart, de er jo interessert i å få brukt de hundene mest mulig i løpet av et år. Men det er klart, selv om at vi bruker noen kroner på ekvipasjen som sådan, så er den vedlikeholdstreningen gjennom året i hovedsak basert på dugnad. Det er den. Kan Thomas følge opp her og spørre om ulykkesforsikring til hvert enkelt medlem dekkes denne FKT-midler? Jeg kan jo starte med å si der at det er noen føringer i FKT-forskriften på hva vi kan bruke godtgjøringen til. Og da er en del sånne ting som det ikke omfatter. Det samme som med kommunens, eller administrasjonen i kommunens arbeidstid med det her. Altså det at han Torgard for eksempel nå sitter og skrive en rapport og be om liksom økonomi, utbetaling og sånt, det dekker ikke FKT-medlemmer. Det er forskriftsfestet det. Jeg vet ikke om Torgard, du har noen mer sånne kommentarer til det med ulykkesforsikringen og kostnadene med den biten. Jo, det er jo et godt spørsmål, og det glemte jeg jo av i sted. Så der bruker vi jo kommunale midler til den ulykkesforsikringen der. Det gjør vi. Men som sagt, det er ikke en veldig dyr forsikring. Og vi synes at den bør være på plass. Vi har jo tilsvarende forsikring i forhold til ettersøksgrupper. De som utfører ettersøk i forbindelse med påkjørt elg og så videre. Så, ja. Ja, flere innspill, tanker om det her. Målet var jo, som jeg sa innledningsvis også her, at dere i kommunene skal på en måte ha litt mer kjøtt på beinet når dere skal gjøre de her vurderingene, både som helt sånn i startfasen, dem som er der, på hvorvidt man i det hele tatt bør begynne å organisere det her, og ikke minst legge frem en sak som man legger Ove jobber med nå, altså det med å få det forankret internt i kommunen, hvorvidt man kan jobbe med det her. Så er det greit å ha noe kjøtt på beinet til det. Men også dere som nå har holdt på med det her en stund, har hatt en del forsøk. Jeg tenker at det er nyttig innspill og betraktning, håper vi, for å ha med i det videre arbeidet. Og så må dere gjerne ta kontakt med oss hos statsforvalteren hvis det er noe vi kan bidra med og ønske å diskutere med oss. Hvis det ikke er noen flere spørsmål, kommentarer, innspill her, så tenker vi er ferdig for med det her. Nå er klokka akkurat ett også, så det passer jo bra. Tenker jeg takke for oppmøte og takke for innspill. Og takk til han Torgard i Grane som har bidratt med en viktig bolk i denne setningen her. Og så får vi se hva vi kommer tilbake med
aktuelle rovvilttemaet senere også på denne måten her, hvis vi ikke får lov til å begynne å reise ut snart og møte dere fysisk. Takk for nå, og så avslutter vi.